Välkommen till Tokyo. Det här är Köpenhopen. Det här är Sklihopen. Nei, ikke. Det er dobbelt. Ikke sånn. Ah, det var nok sånn som jeg faktisk lukte. Åh, parkour kan ofte være farlig, ass. Ja. Ok, nå er gjemt en caprizone. Inn i en av disse tre tårna der. Og oppgave til dere er at dere skal finne den først. Om å gjøre å parkurere seg opp på caprizonen. Å vinne her i dag. Jeg er glad jeg knuser de to andre, men jeg liker egentlig ikke hvem også. Dette er glovarm sandhopping.